Johan Ove, da er vi halvveis ute i treningsleir nummer to. Det er sol og flott på den spanske solkysten, men hvordan er det med beina og huet til guttene? Nei, det begynner å bli litt slitsomt, både i huet og i beina. Harde treninger, og vi bor tett oppå hverandre. Så det er fort å bli litt lei hverandre, spesielt nå i treningsleir nummer to. Men ja, alle ser positive og bra ut. Klart alle kjenner på at vi trener hardt og sånn, men det er sånn det skal være. Det er mye fokus på de harde treningene, de tøffe treningene, intensivt og en del løping. Hvordan opplever du det personlig for din egen kropp og din egen del? Nei, jeg opplever egentlig som en god ting. Jeg liker å trene masse, jeg liker å trene hardt. Så er det selvfølgelig løping og sånn. Det blir jo mer og mer inn i moderne fotball og at lag springer masse. For det er jo helt essensielt når du spiller på en stor bane. Det er ikke så ofte du har ballen, liksom. Så det er da du gjør uten ball som blir viktig. Så jeg føler jeg får masse ut av den løpetreningen, selv om det koster den. Det koster. Det må jobbe hardt for å lykkes, Johan. Men hvordan er treningen, hvordan opplever du hvordan vi jobber som en gruppe, hvordan vi jobber med spillestil her nede? Jeg føler vi jobber veldig målrettet. Vi jobber alle drar i samme retning, og vi har det er en grunn bak hver enkelt øvelse og hver enkelt trening, føler jeg, som liksom vi skal se igjen i spillet vårt da, i årets sesong på både Marienlyst og på bortebane. Så jeg tror det kan bli et spennende år hvis vi fortsetter å gå djupere inn i både spillestilen og ferdighetene våre. Vi tok steg i fjor høst, fra sommeren til høsten. Hvor er vi nå, kontra der vi var i fjor? Nei, jeg føler vi egentlig har bare bygd videre på den høsten. Jeg føler vi fikk en pause nå som var godt for alle sammen, og kom tilbake nå med litt overskudd. Ikke bare med kroppen, men mentalt. Alle ser sultne ut og har lyst til å melde seg på. Så føler jeg også at treningene er bra. Og så klart at vi begynner å bli litt sliten og sånn. Men vi er der vi skal være, føler jeg. Du forlenget kontrakten på tampen av fjoråret. Hva er ditt mål i år? Hvordan skal Johan Hove ta for seg i Eliteserien? For jeg regner med at du skal ta for deg. Ja, det skal jeg. Jeg føler jeg har vokst masse de siste årene, både i Sogndal og i Strømsgodset. Jeg føler jeg har utviklet meg masse siste året. Blitt mer voksen og fysisk. Så du skal se en offensiv Johan Hove i år. Og skal du få målpoeng nå, enda flere da. Ja, vi hadde jo noen kremmerhus i fjor, så vi ønsker mer av det, Johan. Ja, det må jeg bare love da. Klart du må love det. Du har blitt en mer voksen spiller, både i huet og beina, nær sagt. Du har en fysikk som bør jo passe i denne spillestilen her. Ja, egentlig. Har et bra fysisk grunnlag. Både litt tett bygd og klarer å løpe masse da. Så da er ingenting i veien med at jeg kan utvikle meg enda mer i den spillstilen her. Så er det kamp mot russere i morgen. Vi har fått bakoversveis en par ganger her nå med tunge bein og mange i sekken. Hvordan inngang har vi til den matchen i morgen? Nei, vi har også trent hardt før denne kampen her. Det har vi. Men nå har vi hatt det litt roligere i går og litt roligere i dag. Da, så vi skal være enda mer fresh enn det vi var mot Bodø/Glimt. Sånn som vi gjorde litt mot Hobro da, når vi fedde over dem. Så nei, jeg tror det blir en spennende kamp i morgen. Møte et lag i den øverste ligaen i Russland. Ja. Så det blir tøff motstand, men jeg tror vi kan slå godt ifra oss det. Det blir jo sånne floskler som vi kaller det på alt i preseason, så ser det bra ut og ting skal bli bra, men det virker som en gruppe som drar veldig samme retning og er veldig riktig stilt inn på samme kanal. Ja, jeg føler liksom vi er blitt en samlet gjeng nå. At både trenere og spillere, at det med treningskamp og resultat og sånn ikke kanskje betyr så masse i preseason, og at vi alle er enige og ikke legger så masse energi da, at vi klarer å fokusere på de tingene vi skal fokusere på da. At vi også klarer å glemme den Bodø/Glimt-kampen, selv om folk utenifra har ulike tanker om den da. Så føler jeg at vi er en bra sammensveis av gjeng nå. Og i dag var det riktig så muntert her, godt humør og mye latter. Ja, det varierer jo fort da. Det gjør det da her. Men det er jo litt av charmen med da. Når folk er litt sliten, og både fysisk og mentalt, så varierer det ofte. Men det er bare deilig da. Det er deilig. Vi gleder oss til det som er i vente, Johan. Kjører vi på. Vi kjører på.